Det er mer sjangler litt sånn. Katta igjen inni. Det er litt nende, tror jeg. Det blir sånn stokke i fotene litt da. Nå må jeg ikke få på vatter her. Nei, jeg må ta det. Jeg skal stå på. Ja. Det er så fort når vi tar på riktig vatter, ja. Ja, bra. Kjempe. Koko! Flott, ja. Blir det sånn skitklar nå? Ja. Høyre. Her så det var mer krefter i. Kanskje har noe å si med massasjen her? Hva påvirker sikkert positivt? Ja, jeg tenker at det blir mer lettere. Ja. For da er det ikke så stivt. Det er vel en... Det her må førstene legge ut til, for nå tror jeg det er underverker her. Åh, hallo! Vi ser deg, Skise! Vi ser deg, ja. Alltid ser deg, vet du. Oi, jeg er oppe i lufta nå igjen da. Hallo! Sett ut sammen heller, vet du. Det er jo bare en full feis. Kan ikke gå til priksen noen gang. Mimi. Ja, ser deg. Setter du på en Nexus? To. Oi, ja, det er Emil. Men er den her du synes er likast? Maskineriet? Stor. Ja. Ja. Det er sånn først. Det er vet du. Det er kort tid som skal til for å vente på en ting. Nei, nå begynner det å bli... Ja. Skal jeg stoppe? Ja, bra.